du hooker her, ja. Så vil jeg løfte den opp sånn. Ja. Og da vil jo den radiusen som ja. Rundt her, det jo farlig. Den kritiske zonen. Det kan bli litt der på rettene, men jeg tror jeg skal gjøre det. Da må jeg prøve å holde det sauet rett ned eventuelt da. Ja. Gunning for the glitter, every hot and heavy hitter. She was never really there.